En mus. Er det sånn? Ja, det er det. Lag en felle denne musen skal gå i. Mest spekatulle. Jeg gidder ikke å være hun som ikke kan lese. Lag en felle denne musen skal gå i. Den mest spektakulære musefell vinner. Du har 30 minutter. Tiden starter nå. Vi skal så jævlig i boden. Vi begynner med et rør. Jon har nok tatt ut halvparten av det som er i boden her. Og så skal han sette det sammen til en altfor komplisert felle. Musa kommer inn, og da blir det drag i denne. Og så... Det er jo rimelig lett å få til. Og så den rett inn der. Og nå har jeg laget et ostestativ. Så vi skal da friste denne musen til å gå inn i dette røret og falle direkte ned i kjøttkvernen. Og kjøttkvernen har jeg brukt fordi det gir en mye mer human død enn en bøtte. Du ser den deilige ostebiten der, så bare går du og tar den nå. Tråden går gjennom hullet her. Jeg kan legge inn ett element til. Det å drive og bøye ståltråd, det er liksom, føler jeg på mange måter, jeg er for gammel til. Fader. 1,5 minutter igjen. Hva? 1,5. Opp her. Ikke sant? Så du så hva som skjedde nå? Ja. Ja. Får vi se, da. Ikke noe mer tid til prøving. Da er det bare å gjøre det. Så da skrur vi den på. Kvern er på maks. Siste forsøk. Siste forsøk. Jeg har vel ikke tid til noe mer nå, så jeg må bare dytte den ned. Ha det! Ha det! Ja. Nå. Der. Musa går der. Akkurat som planlagt. Det er jo fort gjort å tenke flamma, da. Jeg har lyst på flamma. Jeg tenker flamma. Spektakulær. Spektakulær. Det betyr... Wow! Vær så god. Er du klar? Dikt for meg er at det skal brenne, sant? For det mener jeg er spektakulært. Tenner vi et lys? Tenner det for glede? Herregud! Mest spektakulær. Jeg skal gi musen en vikingdød. Altså. Her kommer musefellen min. Det siste seilas.